inn i resepsjonen på Anikura dyresykehus Stjørdal. Her har vi fire arbeidsplasser i front. Der har vi venterom til hund. Så går vi ned gangen der gjennom salgslokalet til venterom katt. Vi har både Hills, Eukanuba og Royal Canine både til hund og til katt. Og nå går vi inn i katteventerommet. Vi er Cat Friendly Clinic i gull, så da har vi eget venterom for katt og hyller for å sette burene på. Vi har håndduker som de kan legge over burene sine når de kommer inn her. Da er vi på labben. Her har vi da til venstre den urene delen av labben, der vi har urin og avtrekksvifte for det. Og så er det den rene delen, der vi har blodanalysemaskinen vår fra Idex. Vi har frysere og kjøleskap. Og så pakker vi varene og gjør dem klar til sending. Og så er det mikroskopet som kommer inn til høyre her nå, som de sitter. Og så har vi en jobbestasjon i tillegg. Da er vi inne i tannavdelingen. Her har vi per i dag tre arbeidsstasjoner med tannunitter på alle tre. Vi har to tannrunken. Vi har ganske mye tannpasienter. Her er det siste rommet. Til tannavdelingen så har vi da en egen oppstalling for tannpasientene, sånn at de ligger her etter at de er ferdige. Her er medisinbenken med apotekvarene våre. Så her har vi også safe for de medisinene som skal være innlåst. Og på høyre sida så er det kjøleskap og det vi kaller vaksinebenken. Der gjør vi klar alle vaksinene, sånn at veterinærene slipper å tenke på det. Da ordner vi alt for dem der. Og da er vi rett bak resepsjonen. Sånn at nå er det på en måte kommet rundt. Da skal vi inn på behandlingsrommene. Vi har totalt 10 behandlingsrom. Der er det to av dem som er på katt og smådyr. Ellers så er de ganske likt innredet, sånn at det skal være lett å kjenne seg igjen på rommene. Da skal vi inn på isolatinngangen, som vi også bruker som vaktinngang. Her har vi et behandlingsrom til pasienter som helst ikke skal være i kontakt med nærmere pasienter. Det er helt likt de andre behandlingsrommene våre. Og så har vi da isolatet innpå her med en egen oppstilling, sånn at vi kan ha dem oppstilt innpå her. Her er det lett å holde rent og vaske.
ICU-katt. Her er det varme plata i taket, sånn at kattene har det godt og varmt. Og så er det jo glassskiver der, sånn at de blir stille, for at det er stilt ut dem. Så har vi to arbeidsbenker på multirommet. Her har vi også en ultralyd og endoskopihjelken stående den ene. Så har vi litt oppstilling på grunnen. Her vasker vi øra og steller litt sommer. Og der er oppstilling til hund. ICU-hund. Den ligger da rett utenfor Preop. Der har vi også to arbeidsstasjoner. Og videre inn så går vi til oppstilling. Da ligger vi ned en soppfokus-sonde, sånn at vi har kontroll på temperatur. Da er vi inne i operasjonsavdelingen. Her er skrubben. Så har vi tre operasjonsrom på rekkeøra. De
har litt sin hvert en funksjon. Det mest sterile rommet er innerst, her driver vi benkirurgi. Og innerst der så har vi et sterilrom, der vi vasker og klipper utstyr til videre bruk.